Yo lads, hva skjer? Vi kommer til en helt ny video her på kanalen. Og i dag, folkens, har det vært litt lenge. Jeg lever litt ferien her. Jeg kjenner på han. Jeg har også lyst på ferie. Men jeg vil gøre å lese videoen nå. Og hvis du lurer på hvor jeg er nå, så heter serveren Spillere. IP-nærnedesk, det er mc.spillere.no. Jeg lager bare videoer fordi jeg ikke føler for å spille på noen andre servere akkurat nå. Uansett, folkens. I dag skal vi snakke litt om hva som skjer fremover på kanalen min, samt også vise dere om denne Minecraft-serveren her. Så hvis dere ikke har gjort det enda, husk på å join serveren, så ser dere i videoen, folkens. Yay! Cecilia har dratt på ferie. Yo lads, hva skjer? Og da er vi inne i gamet. Vi er da på spillere, som jeg sa i introen. Hvis du ikke har gjort det, så join serveren. IP'en er da mc.spillere.no, folkens. Så, folkens, jeg vet ikke, jeg har ikke spilt det så mye. Vi skal teste ut, så spiller jeg litt fremover. Jeg pleier å spille Faction her. Så hvis du er ute etter en norsk Faction-server, så anbefaler jeg i hvert fall å sjekke ut spillere. Etter jeg vet, og samt Goldcraft er de serverene jeg anbefaler for Factions. Men i dag så blant vi spillere. Hvis du ser i dette her en kjønnelse, se hvordan det går. Uansett, folkens. Det er sikkert alle, nå begynner jeg med sånne, altså, hvor dårlig YouTuber er jeg? Faen, jeg klarer ikke å være, men ja, ok, ignorer det. Oh my god. Poenget mitt i dag, folkens, det er at, det lurer seg på hvor jeg har vært, hva jeg har gjort, og basically, jeg har egentlig bare vært litt deppa i det siste. Kommer det som en sjokk nå at mange her ute tror nå at jeg og Cecilia har slått opp? Nei, vi har ikke det. Vi har ikke slått opp i det hele tatt, så vidt jeg vet, håper jeg. Og jeg prøver egentlig bare å få så mye ut av sommeren som mulig. Jeg har ikke lyst til å sitte inne og sånt hver dag, men jeg kommer til å prøve å pushe opp en video annen hver dag. Og jeg skal bruke hele neste uke på å stack opp videoer, så da kommer det videoer nesten sånn å si hver dag fremover, i hvert fall et par uker. Så det er i hvert fall de tingene jeg tenker å gjøre nå i første omgang. Når det kommer til kanalen min, ellers er det ikke så mye mer type sånn oppdateringer og sånt som egentlig er å fortelle om da, føler jeg. Det meste er jo da innesen av det som er igjen. Jeg kjører på med mitt, folk kjører på med sitt og diverse sånne ting. Ser ut som vi får ikke bedden på den motstandslaget her nå. Ganske greit, sånn. Fikk ut han der også. Sånn, og det var egentlig gul team ute. Vi får egentlig pushe på han. Jeg klarer ikke konsentrere meg når vi begynner. Det er lenge siden jeg har rekordet, det kjenner jeg veldig. At jeg må komme back til liksom det og så filme igjen. Jeg er litt, litt sånn der, jeg skal bruke ord som jeg bruker veldig, sånn groggy. Neida, vi er litt, litt rustne, men det er fordi jeg har ikke spilt så mye i det siste. Men jeg slapp av. Jeg skal filme gode videoer. Så det som er viktig for meg er å vite hvor dere ønsker å se meg spille, og hva dere ønsker å se meg spille. Sånn, ja, jeg kan spille det meste. Altså, det du ønsker kan jeg spille, så det er bare å slenge igjen en liten kommentar på hva du ønsker å spille. Og hvis du ikke har gjort det, folkens, da kom jeg varsel om det før her i videoen, men det er mulig å følge meg på Instagram for å få oppdateringer og if you don't know how I look, kan du sjekke der, det er Instagramen min nylig, samt også hvis du er interessert i det, kan du følge kjæresten min, det er da Cecilies på Instagram. Samtidig så har jeg en Snapchat, den kommer opp i skjermen, altså det er bare sør nylig. Du kan legge meg til der, jeg er ikke alle der, men det er mulig å sende meldinger, og jeg svarer innimellom. Jeg er ikke så flink, men jeg skal bli bedre til det. Når du kommer tilbake til kanalen min, og egentlig hva jeg ønsker å gjøre med den, og sånn, snakk, og han på laget mitt, hva jeg ønsker å gjøre med den, så er jeg litt usikker. Jeg kan ikke fastslå en eneste ting, siden, som sagt, jeg vet ikke enda. Det er egentlig bare spørsmål om hva jeg ønsker, når jeg ønsker å gjøre ting, og sånn, og hvordan jeg ønsker å gjøre det, som bare, oi sånn, oh my god. Som egentlig legger vekt på hvordan jeg skal drive YouTube nå fremover. Før jeg får slått ut han der, nice. Let's go. Det som laget mitt her er ganske decent. Dette minner veldig mye om en blanding mellom Imperial og sånt. Og det er sånn, kjeder du deg? Mangler du noen å spille med? Og så er det alltid sånn, veldig mange hyggelige folk her på TS-en dem sånn, så bare gå her. Så jeg har vært her et par ganger de siste. Jeg kom litt i krangel med noen av dem. Men forhåpentligvis så liker de meg, og kan tille meg, fordi jeg var en liten dikk på Faction, men det går bra, ikke sant? Hello, vi spiller for kose, så det er sommerferie. Og når det kommer til hva jeg skal gjøre fremover og sånt,
Jeg hadde ikke tenkt å si det, men jo, jeg skal dra til Cecilie, og nei, jeg kommer ikke til å vlogge derfra. Kanskje jeg kommer til å livestreame fra Instagram, hvem vet. Og så er jeg også planlagt i morgen, siden den videoen her kommer på meg etterpå, deres Instagram, men da er jeg i hvert fall på House of Nerds. House of Nerds på YouTube-skolen for å treffe potensielle nye YouTuberer. Ikke at jeg er noe stor, men liksom, jeg får komme der uansett, gratis. Og så skal jeg også være i Oslo senere enn dagen med broren min. Så hvis det er noen der ute som har lyst til å chille, bare sende meg en melding på Snapchat, som da er så nydelig, så kan man chille i Oslo. Så det er egentlig det som har skjedd nå, og hva som kommer til å skje. Jeg vet ikke hvordan vi skal få gjort av han typen her. Sånn. Og da kommer vi oss inn hit, vet du. Nå har vi skillset på plass her. Det er så... Ja... Faen da! Uff. Det eneste som mangler da, føler jeg, er egentlig det, og så... om liksom... Altså, jeg sliter litt med ideer til hva jeg kan gjøre med kanalen min. Jeg har lyst til å utvikle den litt lengre, ta den litt lengre, spille andre ting og sånt. Og jeg er veldig nærme 8000 sub, så jeg lurer på... løpet av helgen, om jeg kommer til å streame, om jeg kommer til å kjøre en heftig, heftig 24-time stream. Hvis denne videoen her nå får over 250 likes, så kommer det en 24-time stream. Det kommer også til å komme på starten av videoen. Og på den 24-time streamen som jeg lovte i forrige videoen min, eller så blir det da en senere tid, så kommer jeg til å spise kattemat live foran dere. Altså tørrfôr eller våtmat, det vet jeg ikke helt ennå, men jeg kommer til å spise kattemat som var noe jeg lovte. Og det skjer hvis denne videoen her får 250 likes, så bare spre den videre til mange som mulig. Den videoen kommer til å være clickbaitet, ikke fordi jeg er desperativt, men jeg føler at jeg må egentlig få delt ut den informasjonen her til så mange som mulig. Siden, altså, jeg dør ikke ut, kanalen min fortsetter og sånt. Og jeg er veldig nære, veldig nye mål, nye goals på YouTube, som er, altså, som jeg hittet 1 million subs løpet av denne sommeren her. Nei, 1 million subs, 1 million visninger til sammen. Jeg har gitt veldig mye nytt og sånt, og det er utrolig kult og gøy for min del å kunne klare å nå alt det som jeg har nådd da. Og sånn, der kjørte vi han rett ut, det var jo gøy. Vi får bygge oss opp her nå. Egentlig kan jeg ta gullet, siden jeg tror ikke har vært så mange her nede. Så nå hvis jeg tar alt det gullet her nå, så fikk jeg 13 gull, det er ganske mye. Kom opp, så det er egentlig det, altså... Det er så selvfølgelig, altså, jeg klarer meg uten siden, men altså, jeg reagerer på når jeg bor, liksom, jeg pleier snakket om hver dag, så det blir litt dårlig stemning av det, men du overlever, ikke sant, du overlever. Så vi får komme oss tilbake til basen nå, prøver å fokusere på gamen, også når dere vet liksom hva som skjer rundt omkring og sånt. Og jeg har prøvd å holde opp på det top 5-greiene, jeg skal komme mer inn i det, jeg skal løpe av helgen, og så løpe av 24-timen, så skal jeg live-streame at jeg redigerer den top 5, sånn at dere, altså begge top 5 får god kraft opp i pyr, så det blir live-streamet hvis klare nå det målet vårt, og det er helt avhengig av dere, hvor mye dere har lyst til å se det eller ikke, kommer som sagt da, helt avhengig av dere, men selvfølgelig, jeg kommer jo til å holde det jeg lover, så det kommer, slapp av, så egentlig nå, så er det bare ventet forover, det er den uka her, jeg kommer til å borte, ikke den helgen som kommer nå, men neste helg kommer jeg til å borte, så derfor skal jeg prøve å pushe opp så mange videoer som kommer til denne uka her. Samtidig så har jeg lyst til å være litt ute. Så jeg kommer til å filme sånn 2 videoer hver dag. Og det vil si at da filmer jeg 10 videoer på 5 dager, og så kommer de til å bli lastet opp annen hver dag fremover. Og da kommer det til å være, utenfor det dere voter for nå, og hva dere har lyst til å se på her og nå, kommer da de videoene til å være basert på. Så det er bare, altså dere avgjør hva som kommer på kanalen min fremover nå. Så egentlig det, jeg sparer også litt opp til donasjonen, jeg sparer opp litt inn i kamera, det er selvfølgelig dyrt å gjøre seg, men jeg skal selvfølgelig hoste opp med pengene for det. Samtidig så har jeg fått også mye sponsor og sånt, og donasjonen er masse, mange folk jeg skal lage sånn der, hva heter det, chatas til, og det kommer den uka her, slapp av, det skal komme den uka her, så hvis dere føler at jeg skammer dere, slapp av, jeg skammer ingen, og det er alt sammen kan komme den uka her, så det er bare å chille maks med det, og så ta det egentlig med ro, sånn. Så gjør vi sånn, nå er huset støkt her, og så kan vi bare mine oss rett igjennom her, vet du. Sånn, og så gjør vi sånn, og dreper henne. Så er det da bare en person igjen, og da er det Isa50, så jeg føler egentlig jeg har fått sagt det jeg vil si nå. Det blir et veldig kjapt og rolig fint gameplay, der andre fikk nå se hvordan bedre vår serpå som fungerer. De er også faction, litt kreativ og... en typisk survival-ish ting til en greie. Litt sånn old-school server, fordi det er det som savner gamle Minecraft, og hvordan det var å spille på gamle Minecraft, så er det den server jeg anbefaler veldig mye. Så det er bare å sjekke ut den. Vi har kommet oss bort hit nå, kommet oss over her.
Da vet jeg ikke hvor siste spillet er. Kan den ha gått ned i vannet? Hvis du har gjort det, så er det en sneak. Men jeg ser ingen i vannet. Eventuelt... Hvor skal du gjemme deg? Eventuelt har den gjemt seg et annet sted. Jeg vet ikke hvor Isa 555 er. Hun drepte nettopp en spiller. Da er hun mest sannsynlig ved bed-ish. Jeg vet ikke hvor hun døde. Hvor er hun? Spørsmålstegn. Så det var egentlig det jeg ville si i denne videoen. Det ble ganske kjapt og sånn. Prøvde å ha det så ryddig som mulig, sånn at det skal bli lettest for dere å få ting med seg. Som jeg føler at jeg ser veldig dårlig til å formidle ting. Og hvis du ikke visste den, folkens, ja, hvis du ikke visste det, så er det lov å... Jeg kan ikke si det, nei. Så er det lov også lov til å spørre meg hvis du er en YouTuber, om du har lyst til å gjøre collab. Siden jeg har lyst til å gjøre collab med folk, så hvis du liksom føler en YouTuber sånt, og du lager decent content sånt, og har lyst, veldig lyst til å gjøre med meg, da sier jeg ikke at du må ha en viss antall spørsmål, men du føler at du har decent content, ordentlig mic og alt sånt, så er det lov å spørre om at jeg skal ta oss og filme med deg, siden jeg liker å filme folk veldig godt. Og det her var det, folkens, et helt normalt chill Bed Wars game på mc.spillere.no. Så jeg tror egentlig jeg har sagt det jeg vil si nå. Håper videoen blir grei. Jeg kommer til å redigere nå med en gang, så kommer den ut. Kommer litt sent på kvelden, sånn klokka er nå 10:30-ish. Nå kommer den ut rundt 11, tror jeg. 11-12. Uansett, så var dette utrolig gøy. Så ser dere nå i en annen video. Jeg kan ikke introen min, ok. Og så må dere... Hvordan var introen min? Intro, hva sier jeg? Hvordan var outroen mine? Ok, de var noe sånn der... Og så gi meg low, hate whatever, så jeg kommer bedre med meg på YouTube, så sees vi i neste video, folkens. Husk også å kommentere og følge meg overalt, og bla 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 bla. Så, peace out, yay! Så er det den knappen, da. Oh my god. Faen! Zap my butt!